Weber, we care. For å lage denne lampen trenger du former til å støpe i, murebøtte med mureskje, matolje, kost, en liten rørstuss og silikon, en mal laget av en plankebit og noe tungt, for eksempel en murstein. Start med å feste rørstussen i den største formen med silikon. Dette skal bli hullet til den elektriske ledningen i den ferdige lampen. Fyll rørstussen med silikon. For at betongen ikke skal feste seg i underlaget, er det viktig å smøre godt med matolje. Smør den største formen innvendig, og smør den minste formen utvendig. Plasser den minste formen i malen. Malen har tre stifter som sørger for at den minste formen holder seg korrekt på plass og i senter av den store formen. Fyll den største formen ca. Halvveis opp med Weber hobbybetong. Blandingsforhold står på pakningen. Den minste formen med mal presses ned i hobbybetongen. Legg noe tungt, for eksempel en murstein, oppå det hele. La betongen herde i minst 3 dager, gjerne lenger. Etter at betongen har herdet, er det tid for å ta lampen ut av formen. Nå kan du montere lampesokkelen. For å beskytte og få en finere finish på produktet, benyttes en egnet hardvoks eller annen impregnering. Søk inspirasjon på internett for flere varianter og prosjekter. Weber, we care.